Kjære alle frivillige, takk for en suveren sesong. Det engasjementet dere viser for Vålerenga, det er og blir unikt. Jeg har sagt det mange ganger før, men kan gjenta det at uten dere som sitter i rommet her, så er det umulig å arrangere fotballkamper. For det som i år har vært 9000 i snitt i Obos-ligaen. Det fortjener også en applaus. Det er heldigvis mange år siden Vålerenga var i Obos-ligaen sist. Og når man rykker ned, og det er en Vålerenga-logo på brystet, så er man jo litt sånn spent på hvordan frivillige supportere i omgivelsene reagerer. Men vi snakket tidlig, spillerne, trenerne, støtteapparatet, alle i klubben, at nå skal vi samle oss og bygge klubb. Og det er vi på god vei til å klare. Og igjen, dere er en viktig del av den Vålerenga-familien. Vi skal hylle noen jubilanter litt senere i kveld. Vi skal spise, vi skal drikke, og så skal vi se Champions League-fotball. Vålerenga Bayern München. Midt i uka, det klinger jo bra da. Og det har vært en fantastisk sportslig sesong. Kun 3 tap for gjengen som sitter bak her. Det er kruttsterkt, og damene, seriemester, cupfinale på søndag og historisk Champions League. Så det snur fort i fotballen, ikke for damene, for de har vært gode lenge, men at vi er tilbake da og nesten ikke taper fotballkampen. Så det er veldig, veldig bra. Hva er det du får i Vålerenga, har fått i Vålerenga gjennom de 40 årene? Ja, hva er det jeg ikke har fått? Har jeg lyst til å si. Jeg har jo holdt på med, jeg har vært alltid fra materialforvalter til vasking av garderober, sosialkomité, lagd mat før gutta dro på kamp. Det har jeg gjort opp igjennom. Jeg kunne holdt et foredrag om det egentlig, hva hadde jeg gjort. Men, ja, vær så god. Hvor lang tid har vi, ja. Nei da, det har jo bare vært helt fantastisk å være i det miljøet. Som jeg sier at jeg er jo fotballidiot, først og fremst. Men å da kunne være i miljøet sammen med alle folka og alle gutta som også... Jeg kan jo si det da, Christian, når jeg kom og gratulerte deg med opprykket, så sa du takk i like måte. Det betyr enormt mye for oss som er frivillige. At dere også ser på oss som en del av klubben. Så det er jo miljøet, rett og slett. Både med den gjengen her, som er mange som jeg har kjent i veldig, veldig mange år. Og gutta som skifter ut og blir nye, og ja, det er jo noe fedre jeg har vært frivillig for også. Både Sebastian og Magnus er jo, der har jo fedrene vært her. Du har vært her et par ganger, Kjetil har vel vært et par ganger, fram og tilbake mens jeg har vært her. Så trenere. Ja, trenere, ikke minst. Så det er jo hele miljøet og hele greia, og jeg bor jo langt unna og tenker at... Jeg sa til min mann, når vi gifta oss, at du får lov å be meg slutte med veldig mye, men ikke med Vålerenga fotball. Jeg skal aldri høre det. Jeg kjenner på det når jeg vet at jeg er 25 år, og da kan du omtrent plusse opp alle gutta bakerst der, og telle opp, og det er, nei, det er en, rett og slett imponerende. Og så merker man jo hvilken person du er, og hva du har bidratt med. Det er veldig mange tannhjul i et... Ja, ganske stort maskineri. Vi spiller ikke de kampene ute på her uten deres hjelp. Og samtidig få de smilene hver gang vi går inn i garderoben, og når vi er ferdige på kamp, det betyr masse for oss. Så, det er ja, et stort, stort bidrag, og dere skal kjenne på det like mye som vi gjør når vi rykker opp i år, og forhåpentligvis gjør det bra neste år. Så tusen takk.